Jeg skal nå ta litt om forkorting med Boolsk algebra. Og det jeg har her er at jeg har en sannhetstabell over hva som styrer utgangen Q. Og har analysert et eller annet system som sier når tid Q skal gå på eller ikke. Jeg har fire innganger. Det er A, B, C, D. Det kan være brytesensorer eller tilsvarende. Som da styrer utgangen jeg har, som er Q. Når man skal forkorte ut fra en sannhetstabell, så er det litt viktig at man tar og plukker ut de verdiene man ønsker å ha med, og man tar vanligvis og sjekker for når tid Q er like 1, og så plukker man ut de uttrykka. I noen tilfeller hvor det er snakk om at du har veldig mange enere på Q, så kan noen ganger lønne seg å ta ut Q ikke i stedet, og så bare invertere hele uttrykket på slutten. Det finnes eksempel på det på fronter. Det jeg skal da gjøre nå er å, i første omgang, så skal jeg ta og plukke ut de eneren jeg har, og jeg har den eneren der sånn. Skal vi se, nå har jeg tegnet. Der har jeg en ener. Det betyr at jeg tar og plukker ut det uttrykket der. Og i dette tilfellet så er A 0, B er lik 0, C er lik 0 og D er lik 0. Og det betyr at dette blir en A ikke, gange med en B ikke, gange med en C ikke, gange med en D ikke. Og det blir altså første ledd. Den metoden vi bruker her sånn, den kalles sum av produkt. Så, og det er det, bare den metoden vi skal forholde oss til. Så i dette tilfellet her sånn, hvis jeg tar og skriver opp det uttrykket her sånn, så vil jeg få ikke A, ikke B, ikke C, ikke D. Og så har jeg skrevet selvfølgelig pluss. Så jeg tenkte at jeg selv at det uttrykket der, det går inn der sånn. Når jeg plukker ut neste ener igjen, så vil jeg finne den her. Det er en A som er lik 0, det er en ikke A, det er en ikke B, det er en C, og det er en ikke D. Når jeg skriver opp det uttrykket der sånn, så vil jeg sitte med det uttrykket der oppe. Og sånn kan jeg fortsette. Jeg fortsetter å plukke ut neste ener igjen. Der har jeg en A like 1, så den vanlige A. Den B'en er 0, så det blir en ikke B. Den nulleren der, den blir en ikke C. Og nulleren der blir en ikke D. Når jeg skriver opp det uttrykket, så blir det sånn som det. Jeg kan ta neste ener igjen, fortsette på samme måten, plukke ut hver eneste ener, og der sånn sitter jeg med A lik 1, B lik 0, C lik 0 og D lik 1. Og når jeg tar og plukker ut den, så får jeg opp et uttrykk som det. Jeg kan gå videre, plukker ut de neste enerne, plukker ut den, og jeg plukker ut den. Og det betyr at da plukker jeg ut alle enerne, og jeg skriver opp uttrykket for de to også. Sånn vil det da se ut. Når jeg skal forkorte med ved hjelp av Boolsk algebra, så, og spesielt når du da har sannhetstabell, så det første en burde gå etter da, skal vi se. Da gikk en selvfølgelig litt videre. Jeg skal ikke komme så langt enda. Jeg prøver å finne denne. Jeg skal skrive litt her nede. Det første jeg ser etter er uttrykk som ligner på A pluss ikke A, og jeg er ute etter å lage sånne parenteser. Det betyr at jeg faktisk er ute etter å finne noen ledd som har tre felles like i seg, sånn at jeg kan trekke ut og eventuelt forkorte disse to mot hverandre. Når jeg da sammenligner to og to ledd, så vil jeg altså forkorte disse ned til ett ledd i stedet. Sånne uttrykk, det kan også være for eksempel, det spiller ingen rolle om det er, det trenger å være A, det kan være for eksempel ikke C pluss C. Eller det kan for eksempel se ut som B pluss ikke B. Det er det første jeg da pleier å leite etter. Det neste jeg kan leite etter i mange forkortinger som også ofte oppstår, kan være for eksempel at du klarer å få parenteser med A pluss 1 for eksempel. Det kan også være selvfølgelig C ikke pluss 1.
Men de uttrykka der sånn, de vil forsvinne, og du kan stryke alle disse her parentesene av den typen. Vanligvis på slutten av en sånn bolsk forkorting, så hender det seg at det ser ut som det har stoppet helt opp, men det er ikke nødvendigvis det, men i noen tilfeller så kan det hende at du får en forkorting som ligner på A pluss A, ikke B, for eksempel. I det tilfellet der sånn, så gjør vi det litt enkelt, vi går ikke gjennom hele greiene, men hvis man ser på bolske reglene, så betyr det at du faktisk kan slette den ikke-an der. Den A-en som står alene, slår ut alle motsatte av seg selv inn i de ledda. Og da prøver jeg å lete etter sånne parenteser som det. Eksempel på andre sånne parenteser kan for eksempel være ja, B ikke pluss A B for den saks selv. I det tilfellet her sånn, så har jeg altså en ikke-B her. Den vil slå ut den B-en her sånn, så den kan egentlig strykes. Det man må passe på når man bruker den metoden her sånn, er at man ofte har noe på utsida da. Det kan eksempelvis da, for å ta et eksempel, la oss si jeg har C, ikke D på utsida, og så har jeg inni B, ikke pluss A, B. Når jeg nå har finnet den parentesen her og stryker den ben der sånn, så må jeg passe på å gange tilbake igjen. Og det betyr at det der vil da gå til B, ikke, og kommer jeg på et sånt sted hvor den plata mi er dårlig. Det skal stå B, ikke der. Og så kan det, da vil det stå C, ikke, D, pluss A, ikke det. Nå ganger den parentesen tilbake, den burde man passe på å gjøre, sånn at man, det som ofte skjer da, at man senere enn ofte kan leite etter tilsvarende uttrykk, som her opp igjen, A pluss, ikke A, og så videre. Og hvis det ser ut som det stopper opp, å finne disse uttrykkene her sånn, så kan man prøve å leite etter enten den typen her, eller den typen her. Og hovedsakelig så er de tre tingene en vanlig leiter etter. Rekkefølgen som ting står på spiller jo ingen rolle, så det ser man jo her sånn at det spiller ingen rolle hvem som kommer først av disse signalene dine i en sånn parentes. Legg merke til at her er det veldig viktig på den nederste her at den A-en der, at du har et eller annet signal som er alene. Her har jeg en single A, det er en single B inn i parentes, eller single B ikke er det, og det betyr at han slår ut det motsatte av seg selv. Så det har vi gjort igjennom på de reglene tidligere, og man har bevist det. Så man trenger egentlig bare å, hvis man får utlede det i det uvide brei, så trenger man bare å huske på at en sånn single signal er såpass sterkt at det vil slå ut alle de andre. Man kan selvfølgelig bruke de bolske reglene for å finne ut av det, men litt unødvendig å gå den veien og gå den tunge veien for å finne ut av det. Det jeg skal gjøre nå er at jeg har det uttrykket her oppe, og jeg skal vise hvordan man kan forkorte det uttrykket. Det første jeg gjør er å sammenligne, her har jeg alle ledda, vet jeg er på fire, med A, B, C og D signaler av ulike sorter. Og det jeg gjør da er at jeg sammenligner, se, penna mi er ikke helt god bestandig. Jeg tar det første signalet her, og så ser jeg om jeg kan sammenligne med noen av de andre, og da prøver jeg å finne tre like. Jeg ser at det A ikke, B ikke og D ikke er felles med det neste leddet her sånn. Og jeg ser da at den C-en der og den ikke-C-en der sånn vil komme i parentes med hverandre. Altså C ikke pluss C. Jeg kan også selvfølgelig sammenligne den med for eksempel den der der. Ledd nummer 3 som er der. Og da ser jeg at det felles der sånn er B ikke, C ikke, D ikke. Sånn at jeg ser at den kan forkortes mot to forskjellige, men jeg velger i første omgang for å holde orden på det og sette en ener på den og ener på den, og det gjør jeg bare for å markere at de to ønsker å sammenligne først med hverandre når jeg forkorter eller nedfor her. Videre så vet jeg at de to der har finnet noen å forkortes mot, så jeg velger da å gå videre på det tredje leddet her i stedet.
Så ser jeg, hvem det jeg ønsker å forkorte den her mot? Jo, jeg ser det at jeg kan forkorte dette leddet mot den. Jeg kan også forkorte det leddet her mot det bortenfor der igjen. For jeg ser at det her sånn det da litt, her kan jeg bruke A, ikke B, ikke C, og der A, ikke B, ikke C. Så der har du tre felles, og der har du tre felles. Det går an. Men jeg kan også velge å forkorte mot det leddet her borte, for jeg ser at A felles, ikke C felles, og D ikke også felles. Så det jeg velger da, jeg velger å sette to på den, ja. Så sånne valg er man nødt til å gjøre, og så setter jeg to på den der borte. Da vet jeg nå at i hvert fall de to leddene har jeg fått forkortet mot hverandre, og de to har jeg fått forkortet mot hverandre. Da gidder jeg ikke å se noe særlig mer på det, hvis ikke det nødvendig, så jeg går da og ser på det leddet her sånn, og så ser om det kan forkortes med det siste leddet som jeg sitter igjen med. Og det ser jeg, det går også an. Og her sitter jeg med felles bokstav A, ikke C, og D. Så det betyr at jeg setter et tretall på disse. Jeg gjør sånn for å egentlig holde litt orden på hvem jeg har tenkt å sammenligne med hverandre. Når jeg nå går litt videre, så ser vi at de to første leddene her, som er merket med 1, det vil føre til at jeg har ikke A, ikke B, ikke D, og så vil jeg sitte med C ikke pluss C inni parentes. Det betyr rett og slett at det der kan strykes. Og de to leddene der sånn, de har blitt forkortet til egentlig ett ledd. Da går jeg egentlig bare videre til nummer 2. Sammenligner disse to, og jeg ser på hva som felles. Det som felles trekkes utenfor parentes. Og jeg ser at jeg sitter med en A, ikke C og ikke D. Og inni parentesen vil jeg da sitte med en ikke B og en B. Disse to, de strykes mot hverandre. De også. Så tar jeg og ser på den tredje forkortingen min, som består av det leddet der, og det leddet her, helt på enden. Og der ser jeg at det som felles der sånn, det at de har en felles A, de har en felles ikke C, og de har en felles D. Så det betyr at her også vil jeg sitte inne i parentesen med en ikke B pluss B. Så jeg tar og stryker disse mot hverandre. Man visualiserer dette litt opp i huet når man prøver å trekke ut det som felles, når man driver på med den type forkorting. Nå det sånn at jeg har mulighet nå til å forkorte enda mer. Jeg ser at det leddet der sånn, med A, ikke C, ikke D, kan forkortes mot A, ikke C, D. Fordi at det som felles, her tre signaler, og det tre signaler, og jeg ser at A og ikke C kan trekkes utenfor parentes, og da vil jeg få D ikke pluss D inni parentesen. Så jeg gjør sånn, jeg bare setter opp 1 og 1, for å markere at de to skal forkortes mot hverandre. Samtidig så kan jeg gå på det leddet her sånn, og så se at nei, den kan ikke forkortes mot noen, fordi at den har ikke to felles like med noen av de andre. Så dermed så gjør jeg ikke noe med den. I hvert fall ikke i første omgang. Når jeg tar den første forkortingen, så vil jeg altså sitte med A gange med ikke C. Og så inn i parentesen vil jeg sitte med en D ikke pluss D. De to der kan strykes, hele den parentesen. Og det leddet som jeg hadde her sånn, det bare tar jeg og viderefører, sånn at jeg sitter med A, ikke B, ikke D. Når jeg sammenligner nå, så ser jeg det at det er selvfølgelig den der A-en, der har jeg skrevet en liten feil. Det skal være, oi, det var, den er veldig grei, jeg har en strek over den nå. Så du ser her sånn, her har jeg en A, ikke C, den er stryket, og jeg sitter da med en ikke A, ikke B, ikke D. Som jeg da bare har videreført ned hit. Nå ser jeg at de her, de har jo ikke noe felles med seg i det hele tatt. Jeg har en A, ikke C der, og så en ikke A, ikke B, ikke D. Så jeg ser at forkortingen, det kan jeg ikke gjøre noe mer nå. Så det svaret jeg har på den totale forkortingen her, sånn, det A, ikke C, pluss
Så har jeg glemt streken der også. Det skal være en strek over der. Det er veldig viktig å få de med seg. Pluss ikke A, ikke B, ikke D. Skal se. Så se på fronter, så ligger det også andre eksempler på forkortinga. Hvor man blant annet også kan komme bort I situasjoner som disse to nederste her. Hvis det noen spørsmål, så går det an å sende det på e-post. Takk for nå.